Jeg heter Marie, 29 år og har diagnosen narkolepsi. Narkolepsi det er en neurologisk sykdom, en søvnsykdom. Og det er en sykdom som gjør at du kan få søvntrang, spesielt på dagtid. Men dette går også utover nattesøvnen, hvor det er uregelmessig søvn. Og det gjør at man kan plutselig sovne til enhver tid, om det er i telefonsamtale eller på buss i en samtale. Og da er det et slags anfall som kanskje varer i noen sekunder eller minutter, og så er man tilbake til det normale igjen da. Jeg fikk vite om diagnosen i det var juni 2016. Da var jeg 23 år, og jeg var veldig opptatt av at selv om jeg hadde fått en diagnose, så skulle ikke det stoppe en bachelorutdanning. Så jeg skulle fullføre sykepleierstudiet, det var vel egentlig pri 1. Jeg begynte å jobbe på Rikshospitalet, på neurologisk avdeling. Jobbet 3D turnus, som igjen ikke er optimalt når du har narkolepsi. Så jeg var livredd for å skulle eventuelt få anfall på jobb, så jeg fortsatte å ta det jeg skulle ha medisiner, pluss pluss, i forhold til hvis jeg har jobbet nattevakter og så videre. Så var jeg med i et forskningsprosjekt, og da var jeg på en konsultasjonstime med nevrologen min på Ullevål i forkant, og da fikk jeg beskjed om at jeg måtte ta grep i forhold til jobb. Og det var da jeg forsto at ja, det må jeg. For jeg kjente at kroppen var ganske kjørt, og jeg kom til å møte veggen en eller annen gang, om det var en måned frem i tid eller to år. Jeg var jo sykepleier jeg hadde utdannet meg som. Det var ikke mulig å få til, så da sendte jeg en oppsigelse samme dag. Og jobbet 3 måneder med å finne meg noe nytt. Nå så jobber jeg administrativt, men har en jobb som har hovedsakelig helsevesenet som tema. Det som overrasket meg veldig nå med den jobben jeg har, er at det var aldri et samtaleemne. Det var ok, takk for at du informerer, og så ble det aldri snakket om videre i denne intervjuprosessen. Så jeg husker at når jeg fikk beskjed om at jeg hadde fått jobben, så måtte jeg bare spørre om, men husker du at jeg nevnte dette? Og ja da, det husker jeg. Og da gikk det opp for meg at gud er meg. Det her er jo, det var en sånn følelse jeg nesten ikke kan beskrive, litt sånn, narkolepsien var ikke viktig. Det var meg som fikk den jobben, og den narkolepsien, det var ikke noe viktig for, altså arbeidsgiver hadde jo blitt informert om det. Og det er første gang hvor jeg liksom, å Gud, så deilig å ikke bli identifisert med narkolepsien. Og det ja, resulterte jo egentlig at jeg kjente at bare, fysøren, jeg er på riktig plass.